Nå skal du få høre historien om Kardemommeby. En ganske liten by som ligger så langt borte at nesten ingen i hele verden vet den. Og der alle så blide og hyggelige mot hverandre. Her i Kardemommeby vi har det veldig godt. Her alle blide selv om været litt grått. Samme hva som hender her, vi tar det med et smil. Og for øvrig kan vi gjøre som vi vil. Siden du hørte om Kardemomme sist har det skjedd litt av hvert. Tante Sofie for eksempel likte så godt å ha noen å holde orden og skikk på at hun gikk inn i politikken. Og byggvarehandler Busk likte så godt å gi råd til andre at han ble rådmann. Og så giftet de seg og sammen så styrte de Kardemomme by. Vi mister oss og stilt på tå når vi skal ut på byen. For hele trikken kuttes ut. Nå får du den billig, nå gir vi rabatt. Både byggvarehandleren og Anne Katt. Nå lurer du sikkert på hvorfor de sang Anne Katt. Men det er bare fordi det rimer på rabatt. Tante Sofie heter Tante Sofie. Og grunnen til at de sang på røvermelodien er at det ikke finnes røvere i Kardemomme by. Bylista, som også sang litt i stad, er heller ikke noen ordentlig røver. Det er bare en som har kledd seg ut. Men det er ikke så godt å holde orden i Kardemomme bestandig. Det er så mye å lure på. Hvor kappa mi? Hvor mappa mi? Hvor kulturhuset mitt med fire toner i? Hvor messehallen? Hvor trikkestallen? Og budsjettet som jeg hadde 4 kroner i? Jo, du husker jeg det sprakta alt i vår. Hvem kan det være som har brukt opp budsjettet når det ikke finnes røvere i Kardemomme by? Bylista er det ikke, for han er veldig sint. Åh, husk om meg, er helt sint. For husker er det ulike fyr, men fyr. Og hvis det ikke blir en sak, så blir vi alle av dagens. Og først vi kommer barn, og fyr med mange hans. Men tante Sofie likte hverken oppvask eller bakvaskelse, så hun bestemte seg for å gjøre noe, så hun sa til partiet sitt. Nå må vi være lurt. Som vi kan. Vi suspenderer Bylista og lyser han i bånd. Utenfor partiet, der passer han nok best. For han like ille som kranglefanter flest. Men selv om de har stoppet Bylista, så har de ikke nok penger til Kardemommehuset. Og nå kan de ikke legge ned trikken flere ganger heller når de trenger penger. Og det syns de er meget sørgelig. Men se, er det ikke kjøpmann Berg og pianohandler Ran som kommer der? Kanskje de vet en råd? Vi selger og vi handler i butikken dagen lang. Men aller mest vi liker best kultur og spill og sang. Og Kardemommehuset, det må bygge synes vi. Og får vi ha kongresser der, så skal vi spytte i. Kapital, vi kan gi hverandre penger, men du trenger, ja. Kapital, ja, for Kardemommehuset vil vi ha. Grunnen til at kjøpmann Berg og pianohandleren ikke sang på røvermelodien, er at det ikke finnes røver i Kardemomme by. Og nå er alle veldig glade, og de klappet i hendene, og de ropte hurra, hurra. Bare lure, så lure som vi kan.
Hyppelig stable satt på vogn, så stemmer vi på han. Nå skal han inn i bystyret, det sikkert best. Da blir han like snill som kardemommer pamper fest. Og nå alle enda klar enn før. Til og med lille kamomilla har begynt å øve igjen. Hør hvor fint jeg deler når det virkelig gjelder. En og to og tre og en og to og tre. Mens jeg står og teller drops og karameller. En og to og tre og en og to og tre. Grunnen til at lille kamomilla har begynt å spille fiolin er at kardemommehuset snart står ferdig. Og der trenger de nok noen til å stå bak disken. Det ikke sikkert at det blir plass til teater eller byorkester i kardemommehuset. Men det gjør ikke så mye. For både kjøpmann Berg og pianohandleren og pølsemakeren og bakeren. Og kanskje til og med byggvarehandleren skal få lov til å spille første fiolin der nede. Og nå alle enda gladere enn før. Og de ropte hurra, hurra! Så alt endte godt i den lille byen. Og tante Sofie og byggvarehandler Busk kunne med god samvittighet ta seg en liten spasertur. Nå danser vi så lett på tå når vi skal ut på byen. Når en tann først vel i havn, så får vi straks en ny en. Nå skal vi se oss godt omkring og sette nye ting i sving. Det bryr ikke oss om det reises litt tvil. For til sist så kan de gjøre som de vil.